Historiefilosofi på VG2 av Andrew Thomas, uke 49. Vi skal snakke i dag om Thomas Aquinas, som på mange måter oppsummerer middelalderens filosofi. Han oppsummerer den både fordi han skriver så vanvittig mye at han oppsummerer det meste, i og for seg. Men også oppsummerer han veldig mange av de temaene som vi har snakket om når vi har snakket om middelalderen i historiefilosofi. Men når vi først snakker om et menneske, så er det kanskje et poeng som vanlig å ta en liten biografi. Thomas Aquinas var født i Aquino, altså Aquinas er bare navnet han på stedet han kom fra. Thomas av Aquino, som er litt sør for Roma og litt nord for Napoli. Det var styrt på den tida, så var de pavens stater skilt fra Sør-Italia. Og Sør-Italia var koblet til Sicilia. Og Thomas Aquinas sin familie var i slekt med de som styrte Sør-Italia. Jeg må innrømme at Italias politikk er utrolig komplisert i middelalderen, så jeg skal ikke gå så veldig inn i det. Det dere trenger å vite er hvor han kom fra, og at han kom fra en veldig god familie. Den gode familien sendte han til skole med benediktinerne, lokale benediktinklosteret. Og det var, som vi har snakket om, ganske vanlig. Det var på en måte klostrene som leverte utdanningssystemene i middelalderen. Vi skal snakke mer om hans karriere i universitetet, men i hvert fall så vet dere nå at han som barn ble opplært av munkene. Og så gikk han til et sekulært universitet, eller vi ville kanskje kalt det for en sekundærskole, en ungdomsskole, fordi han gikk som tenåring. Og det var i Napoli, og Napoli var et av de få universitetene i Europa på den tida. Fordi det er snakk om 1200-tallet, og det er snakk om høymiddelalderen. Og universitetene er alle veldig unge. Aquinas var den yngste av 7 barn, og han hadde dermed ingen store ambisjoner om å overta familiens eiendom, familiens herregård, eller å bli en stormann. Det var en karriere i hæren eller kirken som bar for ham. Og i og med at han var en ganske kraftig fyr, så var det ingen som hadde stor tro på at han ville være en særlig god soldat. Og da var det naturlig at han skulle være prest eller munk. Men i Napoli så traff han 2 ganske viktige innflytelser på hans liv. Den ene var at han, altså som dere ser, Napoli, det er på kysten her i Sør-Italia, det er ideelt for Middelhavet, og Napoli tok imot i 1200-tallet tekstene som hadde kommet fra øst over i Middelhavet. Og det var i Napoli at man studerte Aristoteles. Det var et av de stedene man studerte Aristoteles på nytt, gjennom tekster som man hadde fått fra den arabiske oversettelsesbevegelsen. Den andre innflytelse var at Napoli hadde et blomstrende religionsliv, og han kom i kontakt med Dominikusordenen. Mer om det etter hvert. Han traff i hvert fall de forkynnende brødre, og han ble med i deres ordenen. Dette var nok ikke det familien hadde planlagt. En respektabel klosterordenen ville nok fungert. Hvis han hadde blitt benediktinsk munk, så hadde det vært greit. Men ingen Aquinasen skulle tigge sitt levebrød, og Dominikus sin orden var en av de tiggerordnene. Og dermed, etter hans far døde i 1243, så var det brødrene hans som kidnappet ham fra ordenen,
rett og slett, og de fanget ham i et slott inntil han ga seg. Og det er masse myter om de ulike måtene til at de prøvde å overtale ham til å ikke bli tiggermunk, blant annet at de sendte inn en vakker dame til ham en dag, og han jaget henne ut, og ja. Dette er nok myter heller enn sannhet, men det sier også noe med at Aquinas var sta, i og med at det nok var tilfellet at han varte et år. Fordi et år senere så det ikke ut til at han skulle endre mening. En celle har nok aldri vært det aller, aller verste straff for en munk. Så Aquinas fikk reise til Paris for å fortsette sin opplæring som dominikansk broder der. Paris var en sekulær universitetsby, og selv om han tilbrakte store deler av sitt liv der, ble han fort fristet bort til Köln. Paris, som vi vet, var en av de første universitetsbyene, men også i Köln så var det en aktiv intellektuell miljø, og det var særlig fyren som han traff i Paris, Albertus Magnus, den heldige Albertus, som fristet ham bort til Köln. Albertus også drev med Aristoteles forskning, og han var nok en av verdens autoritetene i feltet. Albertus var for øvrig også utrolig interessert i blomster, akkurat som Aristoteles. Og vi har en bok av Albertus, selv om det vi vet mest om ham er logikken, så har vi en bok fra ham som egentlig er en veldig åndelig drevet, en veldig mystisk bok. Aquinas i hvert fall, han ble ordinert til prest i Köln, og begynner å gå oppover i rangene. Og etter 3 år der så går han tilbake til Paris, for å fullføre sine studier. Han blir både master og professor i Paris, og dermed bruker han resten av sitt liv i første omgang til å studere, men etter hvert til å undervise i teologi til de studentene som kom til Paris. Og da stort sett alle tok teologi, selv om de også tok andre ting. Og de studerte i Paris nettopp for å kunne, noen av dem for å kunne jobbe som prest, noen for å kunne jobbe som lærer, og noen for å kunne jobbe som statsansatt, altså hoffene. Det trengte gode byråkrater over hele Europa, og de fikk dem fra Paris. Ok, det var noe av Aquinas sitt liv, fordi vi er også interessert i hans tanker. Og for å forstå Aquinas sine tanker, så må vi også forstå dominikanerne. Dette er en helt ny orden som bare spredte seg over hele Europa på en utrolig fart, med tanke på at de egentlig livnærte seg, akkurat sånn som fransiskanerne, ved å tygge og forkynne. Det heter dominikanerne nettopp fordi det var Dominikus som grunnla ordenen, levde fra 1170 til 1221, og han begynte å vandre rundt og forkynne det kristne evangeliet på slutten av 1100-tallet, som en reaksjon til noen litt mindre kristne bevegelser i religiøse bevegelser i Sør-Frankrike. Jeg har ikke tid til å gå inn i alle de kjetterske bevegelsene, men ta det fra meg, det er noen ganske eksotiske og interessante kristne bevegelser i den tid. Veldig mange av dem er en variant av manikeerne, som vi husker fra Augustins liv, jamfør Augustin-forelesningen. I hvert fall så var det da Dominikus vandret rundt og forsynte, og så i 1205 fikk han tillatelse til å starte ordenen sin, og da brukte han resten av sitt liv fram til 1221 til å etablere og organisere brødrene i de ulike sentrene som de hadde i Sør-Europa. Og så var 1239, altså Dominikus dør i 1221, og så i 1239, da er det et utrolig viktig år for ordenen. Det var i 1239 som Thomas Aquinas møtte dem for første gang i Napoli, selv om han ikke ble broder før 4 år senere. Og så var det også året 1239 at et dominikansk kloster ble grunnlagt i en by innerst i Oslofjorden i Norge. Oslo-kloster.
Klosteret fikk navnet Olavs kloster, og det er det vi ser et bilde av her. Og selv om det var mange år uten dominikanere etter hvert, altså klosterbevegelsen som vi vet ble nedlagt i reformasjonen, så er det fortsatt nå, eller igjen nå, et aktivt dominikansk miljø i Oslo i dag. Og dominikanerne er, akkurat sånn som Thomas Aquinas, kjent for å være intellektuelle og ganske glupe mennesker. Så da deres mest, kanskje en av deres mest aktive medlemmene, fader Arnfinn Harem, døde i år, eller i fjor kanskje, så kom det respektfulle nekrologer fra ulike steder i Norge, og det var filosofer, det var religiøse nordmenn fra masse forskjellige ståsted. For dominikanerne i Europa så gikk det ganske fort fra å forkynne til å forsvare. Men dominikanerne ble aldri noe ridderorden. De viet heller sitt liv til å studere troen intellektuelt og komme i samtale med de som trodde annerledes enn de. Og også Aquinas er i dialog med for eksempel Avicenna og de andre arabiske tenkerne fra middelalderen. Maimonides, en jødisk tenker fra Spania. Og han brukte en god del av sitt liv til å prøve å forsone den katolske kirken med den bysantinske kirken. Så på mange måter, så selv om han virker som en ganske intern fyr som holder seg til noen få steder i Europa, så er Aquinas veldig utadvendt til andre deler av verden han hadde kontakt med. Etter Hieronymus sin drøm om at det ble, han hadde blitt litt for filosofisk og litt for lite kristen, i middelalderen så var filosofi som helhet ganske mistenksomt. Dere husker de to drømmene som vi snakket om i forbindelse med den arabiske oversettelsesbevegelsen. Og nettopp ved den arabiske oversettelsesbevegelsen så hadde filosofi blitt enda mer mistenksomt for kristne, fordi Aristoteles ikke bare var en som ikke var kristen, men nå hadde han blitt omfavnet av muslimske tenkere. På mange måter så var Aristoteles oppfattet som fiendens filosof av kristne. Og vi så med johannitordenen hvor fort man kan gå fra å lære seg fra en gruppe mennesker til å angripe dem fordi de tenker og er annerledes enn seg. Aquinas, derimot, var overbevist om at Aristoteles sin lære var fornuftig og forenlig med kristenlære. Men problemet er aktuelt, og han kunne ikke regne med at folk ville være fullstendig enige med ham. Så Aquinas bruker en god tid til å studere forholdet mellom filosofi og teologi. Og i Aquinas sin tid så er egentlig filosofi og teologi ganske forenet. Det er en enhetlig størrelse. Så han er, det han virkelig må forsvare er bruk av tekster, bruk av filosofer, bruk av folk som ikke er kristne. Og i Aquinas sitt system så handler det ikke bare om Aristoteles, det handler om hvordan vi bruker åpenbaring i motsetning til Aristoteles og andre former for vitenskap og filosofi. Dermed gir han den aller første disputasen i sin enorme Summa Theologica til å spørre om det er behov for noe videre lære i tillegg til filosofi, min oversettelse. Og hans svar er at filosofi er aktuell og nyttig, men håpløst snobbete. Vi kan rett og slett ikke kreve at alle er filosofer. Ikke minst når vi, med tanke på at de aller færreste mennesker kan lese engang. Men heller ikke kan vi kreve at folk bare ignorerer disse spørsmålene. Sannheten som studeres i filosofi og teologi er altfor viktig, for Aquinas så handler dette om folkets frelse. Altfor viktig til å studeres bare av filosofer, og dermed trenger vi en type pedagogikk for massen.
Og den pedagogikken før Aquinas er åpenbaring. Og han er overbevist om at i og med at både Aristoteles og Bibelen er interessert i visdom og sannhet, så er de en del av samme prosjektet. Det er bare at Aristoteles kan ta feil, at Aristoteles kan bli misforstått, Aristoteles kan misforstås, men også ha misforstått selv. Men åpenbaring er en sak om tro, og hvis man først tror på den riktige åpenbaringen, så er det egentlig en enkel sak å da forstå sannheten. Så i og med at filosofi er for begrenset og for usikkert, så trenger vi en pedagogikken for massene, og den pedagogikken er Bibelen, er åpenbaring, og er tradisjonens, tradisjonens tolkning av, av Bibelen. Dermed trenger vi, og når filosofer tar feil, så trenger vi en lærer til å gi oss fasiten, og den læreren er Gud. Sånn at dette virker som en ganske kronglete situasjon. Vi er i den situasjonen at filosofi har nok rett på mange måter, men så er den ikke utbredt. Filosofi og åpenbaring sier det samme, eller bør si det samme når man driver med riktig filosofi. Men så har de ulike målgrupper. Og vi må huske at Aquinas tross alt levde før faget historiefilosofi hadde blitt til, og før man hadde fått historiefilosofilærere som skulle hjelpe sine elever gjennom hele sitt liv. Det er mye annet Aquinas har å si, og jeg kan anbefale å ta noen få disputaser fra Summa Theologica, som dere ser en lenke til den engelske utgaven der. Han var interessert i dydene som Aristoteles satte såpass pris på i politikken, om hvordan ordene våre har mening, hvordan tankene våre kan være sanne, om sjelen, om kroppen, om dyr. Vi har ikke tid til å gå inn i alt dette her. En av grunnene til dette er at Europa brukte ca. 600 år til å svare til Aquinas. Straks etter hans død holdt den katolske kirken på å forbi hans verk, og det ble en prosess om det. Og så var det filosofer som diskuterte det med en gang. Renessansens filosofer prøvde å gå tilbake til en Aristoteles før Aquinas. Og opplysningstidens filosofer skriver alltid med Aquinas i bakgrunnen, og oftest som en reaksjon mot Aquinas og hans skolefilosofer. Helt fram til 1800-tallet skriver filosofer sine verker mot Aquinas og mot skolastisismen hans. Men det er først i 1800-tallet at filosofer føler seg frigjort fra innflytelsen hans. Og det er da den katolske kirken omfavner ham fullstendig ved å bruke ham som målestokk for kristen lære. Og hvilken filosof tåler den slags oppmerksomhet?